I dag en reisedag. Det ikke helt det beste været å reise I, men det på ingen måte dårlig vær heller. Ta en titt ute. Jeg skal være bortreist I 10 dager. Det 10 dager jeg ikke får sett Anneli og jentene. Det jeg ikke så veldig glad for, men ellers så tror jeg det blir en fin reise. Du klar til å reise? Usikker? But what's the fishing? Fishes. There's an imminent storm, it's unavoidable. Oh, be no mine, be no mine. Nå vi på Gardermoen. Det her jeg skal si ha det til Anneli og jentene. Så en liten oppdatering. Jeg har klart å miste flyet. Så vi får se om det om det mulig å komme til om jeg kan reise videre I dag. Nå må jeg forklare litt. Fordi da jeg kom frem til Gardermoen, så hadde jeg allerede dårlig tid. Men det var ikke så ille at jeg ikke skulle klare å rekke flyet. Jeg måtte hente bagasje, fordi jeg hadde 2 forskjellige bestillinger. Det tok selvfølgelig litt tid. Jeg sa ha det til familien. De skulle til mormor og morfar for å være sammen med dem mens jeg var på arbeidsreise. Og så gikk jeg opp for å sjekke inn. Men det gikk fra det å ha dårlig tid til å virkelig være et problem.
Da jeg fant ut at det var ikke så lett å finne fram dit jeg skulle. Jeg skulle reise med Brussels Airlines, og jeg hadde aldri reist med dem før. Og jeg visste ikke at jeg ikke kunne sjekke inn på den samme måten sånn som jeg gjør med andre flyselskaper. Så det som skjedde var at jeg endte opp å bruke den lille tiden jeg hadde igjen på det å prøve å finne frem. Hei, jeg skal reise med Brussels Airlines. Hvor er innsjekking for det? Jeg tror det er område 1. Område 1. Men hvis du ser på skjermen der, Ja, så bare dobbeltsjekk. ok. Område 1 er helt nederst. Ja, takk. Da jeg endelig fant frem, så var det ingen der. Innsjekking var stengt. Jeg ble så irritert. Det gikk ikke an å endre den billetten. Jeg måtte kjøpe nytt, og de hadde ingen flere ruter til Roma den dagen. Så jeg gikk bort og prøvde med Norwegian. De hadde et direkte fly, men det var veldig kort tid til avgangen, og fordi jeg hadde med bagasje, så kunne jeg ikke reise med det flyet. Det eneste alternativet de kunne foreslå var at jeg kunne vente til dagen etter. Og for meg var det ikke en god løsning. Så nå som du vet det, så kan vi gå tilbake til bloggen. Nå venter jeg på flyet. Nå skal jeg videre med et Lufthansa-fly. Det å miste flyet, det irriterte meg veldig faktisk. Men så traff jeg tilfeldigvis to av de hyggeligste personene jeg kjenner. Det hjalp meg å føle meg mye bedre. Nå prøver jeg å finne frem til neste flyet. Jeg har dårlig tid. Jeg har allerede mistet ett fly i dag, og har ikke lyst til at det skal bli 2. Jeg er visst ikke den eneste som løper. Det er en hel gjeng som løper nå. Ok, nå har jeg funnet ut. Jeg løp faktisk i feil retning. Nå er det riktig. Skal vi se. 42. 40. Ja, nå ser jeg det. Nå ser jeg det. Oi. A34. A34, se.
I too late? No, you're not. This Okay. flight to Rome is delayed Okay. until 10:40. Flyet er visst forsinket. Så det går bra. Jeg trengte ikke å løpe. Men jeg har i hvert fall fått dagens trim. Hvorfor visste jeg ikke om dette?